Innen utgangen av 2025 skal alle nybiler som selges være nullutslippsbiler. Det har regjeringen satt som mål. Så langt i år er over 90% av alle nyregistrerte biler elektriske. Det viser helt ferske tall fra Opplysningsrådet for veitrafikken. Også lette varebiler skal være nullutslippsbiler innen 2025. Her er bare 37,9% av nybilene elektriske. Så til nyttetrafikken. Der er målet at alle lastebiler i 2030 skal være el-lastebiler. Men bare 10,6% av biler over 3,5 tonn er elektriske. Bilbransjen tror ikke man vil nå alle disse målene. Dette er siste skrik for dem som vil ha en elektrisk Toyota. Her er vi i en BZ4X, som da er vår elbil. Selskapet har tradisjonelt solgt bensin- og dieselbiler, men nå er det mer hybrid og elektrisk. Kommer du da til Påskefjellet med den? Helt klart. Alle, altså 100% av oss, skal velge elektriske personbiler innen utgangen av 2025, er regjeringens mål. Det skjer ikke, tror bransjen. Når blir den siste nye fossilbilen solgt i Norge, tror du? For alle praktiske formål så er den nesten allerede solgt, når mer enn 9 av 10 nye biler er elektriske. Men det kommer nok også fortsatt i mange år fremover til å være sånn at noen har behov for en fossilt drevet bil. Men det store, store flertallet nye biler er allerede elektriske. Slike er det færre av. Bare 37,9% som har fått seg ny varebil så langt i år har valgt elektrisk. Og dette er en sjelden fugl blant norske lastebiler. Bare 10,6% av nye lastebiler over 3,5 tonn i år er elektriske. Hva tenker du når du hører de tallene? Jeg tenker at man har kommet et godt stykke på vei når det gjelder personbilene. Det er bra, men der hvor vi sliter er jo på næringstransporten, både når det kommer til lette varebiler og når det kommer til de tunge, og her må det kraftigere lut til fra regjeringen. MDG vil ha et klimafond som gjør det lettere for næringslivet å velge elektrisk, og at det skal koste mer for folk å kjøre på bensin eller diesel. Ja, det er helt feil å straffe de som kjører med sin gamle bensin eller en dieselbil og bruker den fortsatt. Her ser vi at vi har klart begge deler. Vi har klart å sørge for at det er veldig mange av de, faktisk nesten alle som kjøper ny bil, velger et nullutslippskjørtøy, samtidig som vi ikke straffer bilistene som fortsatt har bensin- og dieselbil, slik som MDG ønsker.